og heftig FPS da. 23. Hallo, velkommen til Vi spiller. Skal du si noe? Skal du si? Åja, hallo. Alle kan det spille her om du er født etter 19... Eller om du er født før 1997. Sikker på at du er født før 1996, Daniel, at du har spilt det spillet her før. Ah, faen! Feil knapp! Ok, jenta. Jeg må ha litt løpfart, så snu jeg. Nesteren skjer det jo. Ja, hold kjeft da! Mye bedre, dette. Null problem, faen. Inn de første 10 sekunder på den nye oppdagen, så Fancy. Mad skills med fuck up! Mad, what the fuck? Mad skills. What the fuck? Nei, men! Daniel Pipes. Nei, men herregud! Nei, men! Og så bare trykker du... Nei, jeg tok ikke... Kjeft! Det er ikke koselig å bare sitte her og spille, egentlig. Ja. Sånn du gjør med sånn der... Hvis jeg hadde fått spillet! Nei! Mad skills allerede, jo. Ja, ja. Oi, feil! Mad skills allerede! Hold kjeft, da, ja. Det er jævlig morsomt å ha en på kanalen som kan spille spill, i motsetning til meg og Jonas når vi driver og går rundt og tasser. Vent, jeg skal se om jeg får til. Åh! What the fuck? Var det alt? Ja, sånn går det når man har lite å gjøre i studien, sitter i auditoriet, noterer med høyre hånda, men... Nei, jo. Noterer med høyre hånda, nei vent, den bruker jeg ikke noe annet. Ja, ikke sant? Det var meningen. Det var det ikke. Det var det det. Ikke ljug til meg. Nå bomma jeg kraftig, men du kan lande ned på sklia der. Ok. Bokstavlig talt. Vil du prøve en gang til? Nei. Da skal jeg prøve det en gang til. Nei! Åh! Jeg tar nå! Jeg tar nå! Din indre japaner kommer til... Ja, ja. Må gi meg 2 sekunder, så finner jeg frem en blekksprut også, altså. Åh, så må du... Åh! NEI! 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 Nei, nei, nei! Du kan klare det, du kan klare det, du kan... NEI! Nei, vi klarte ikke. Hello darkness, my old friend. Missa dungen? Jeg tror det. Det var feil unge, ikke sant? Det var ikke den du skulle gi til den. Jo. Er du fucking... Herregud, den ungen her hadde blitt så utrolig kastet på hodet og revet ned her. Se for Mario bare driver og får til å gnikke på seg. NEI! Du kastet kiden i før deg. Åh, ok. Blir du glad? Nei, jeg skal ha vekk den! Hvorfor skal du... Jeg er helt like! Hvis du hopper ut selv. Whee! Du er syk, du vet det. Nei, han fortjente ikke å leve. Jeg rekker det ikke! Jeg rekker det ikke! Nei, jeg kom... Nei, jeg rekker det ikke! Jo da! Capsen over! Du rakk det ikke? Jeg sa det! Nei, ikke løp ut! Sær? Du må jo gå på den da! Kan du... La meg prøve. Nei, meg! Skal jeg ta den på første forsøk? Skal vi se! Nå brukte ikke jeg 100 år som deg, da! Det er slik at du også hadde veldig mange flere forsøk enn meg. Oh, fuck! Ok! Jeg har sykt lyst til å lære å lage ordentlig donutstemme, da sånn... Alle lager sånn her... Den der, men den er så utrolig shit! Jeg greier den ikke. Jeg vet ikke hva det der var for noe. Det var sykeste sexlyd noensinne. Jeg liker hvordan vi egentlig skulle spille Outlast, og så venter jeg på å spille Mario. Ikke spill, jeg vil. Ikke ta meg, pappa. Nei. Buu. Vi drev å snakke akkurat om at vi skulle være PG, jo. Som alle de andre populære YouTuberne. Kommentarer som jeg spiller videospill. Let's whip it, baby. Yeah, let's whip it. I heard you were doing the whip. What the fuck, then? Det sier jeg altså. Hola. Ja, kan jeg få prate med deg? Kan jeg få prate med deg? Takk. Men var det alt? Ja. Første Bowser, 1 liv. Andre Bowser, 1 liv. Tredje Bowser, 3 liv. Selvfølgelig. Hvorfor ikke? Da får vi lov til å gå ned i kjelleren.
Det er alle barna bor. Sweet! Åh, du vet vel hvor alle ting er her? Ja, jeg vet nøyaktig hver stjerne. Vær så god. Nei, du, det skal, du skal få lov til å kose deg, altså, fordi spøkelsesbanen i Mario er alltid sånn der slit uten like, ass. Ja, det er helt sant. Der er det piano som ingen liker. Ja. Når jeg blir rik og berømt, skal jeg gjøre sånn som Nicolas Cage, ja. Skal kjøpe en pyramide, så jeg skal dø. Eller der jeg skal gravlegges. Stemmer, nå lyser mobilen din igjen. Jeg bare får ikke så mye ha sex med meg. Jeg skjønner godt. Jeg er min mor. Ikke så... Oi! Oi! Madux! Jeg føler virkelig ikke at jeg gjør det her riktig! Shit! Ok, en gang til. Ok, men også... Fuck off, der! Hvorfor var det så mye lettere? Bare pass på de trappene der, de detter din. Sånn når du lander på dem. Ah! Er du fucking seriøs med meg nå? Nei, men! Sprett opp! Der, ja. Første forsøk. Er du en engel, for du holdt ned, falt ned fra himmelen? Er du en engel, fordi... Fuck deg! Nei, null stress, liksom! Fuck deg. Du har fått taken? Ja, jeg vet ikke hva det var, men sånn den første, jeg vet ikke hva det var, eller sånn. Null stress! Herregud, så skilt! Der. Aha! Hva var han sa? So long, gay Bowser? Gay Bowser, han sier egentlig, so long, gay Bowser, so long. Ok, for men ja, alle tror han sier, so long, gay Bowser. Ja, det hørtes veldig ut som han sa det, bare sånn. So long! Bowser, eller... Gebowser? So long, Bowser. Ikke sant? Ja, jeg skjønner, men det var sånn. Joa. Joa. Hopp. Jeg synes at vi kan kutte ut akkurat den delen der. Og hopp over der. Kan du se de skillsa? Kjenner du de ballene? herregud. Bæ, bæ, bæ. Absolutt faen. Bæ, bæ, bæ. Nå har vi vært utrolig profesjonelle når du ikke har vært her, men så fort du kommer tilbake, så er det sånn... Tilbake til å være et helvete. Hvor mange trengte den? 50? 50. Ja. Det er jo egentlig null stress, egentlig. Men skal vi ikke ha 70 for å slås mot Bowser? Ja, men det er en etasje til. Mella! Mella! Det er en av de personene som gir meg. What the fuck? Det var forsøket verdt. Jeg fikk det ikke til i dag. Kan du slutte å drekke som en retard? Vær så snill. Kan du se fra det og bare sitte på gearsbakken og fise hver gang du skal inn i pentinget? Hvor i helvete er det du kommer på med sånne ting? Oh, what the fuck? Hva var det? Flue? Veps. Det er ikke en veps. Det er en kjempeveps. Er det en veps? Er det ikke det? Nå er den ute. Jævla fint musikk. Vent, har du tatt den? Jeg trodde du ikke hadde tatt den, ja. Nei, jeg har ikke det. Hvorfor helvete har hun da? Er det mange vannbaner? Det er en som er... Du kan velge om den skal være vann eller ikke. Jeg velger at den ikke er vann. For 500 000 i året. Å, herregud. Hæ? For 500 000 i året hadde dere... Hver eneste morgen, når dere våkna... Så måtte dere hoste opp en pikk. Hoste opp en pikk? Ja, dere hadde den i halsen når dere våkna, så måtte dere bare sånn... Hver morgen? Ja. I et år? I et år. Nei, for resten av livet så fikk dere 500 000 i året. Nei, jeg hadde ikke gjort det. Så kommer helt an på asiatisk eller svart pikk? Nei, det kommer helt an på hva du spiste da før. Og ingen svart spørsmål. Jeg hadde ikke gjort det. Nei, jeg hadde ikke gjort det heller. 500 000 er mye da. Ja. Skattefritt, liksom. Nei, skattefritt? Ja, da hadde jeg gjort det. Nei, men jeg hadde ikke hostet opp en pikk. Enkelt og greit. Jeg hadde sugt en pikk for 500 000 kroner i året. Sugde en pikk hver morgen? Ja, hvorfor ikke? Det er ganske grei timesbetalt, det. Det er faen meg, det er... Det er ganske grei timesbetalt, da. Kommer helt an på det samme fyren, for hvis det er hver morgen, sånn... Det er 100 000, nei, det er over 1000 kroner da, det. Hvorfor tar du YOLO-strats? Fordi, hvorfor ikke? Hvorfor sier du YOLO så mye, synes jeg? Fordi YOLO? Ja, der avslutter vi Let's Play'en, og... Ok. Kutta vi testen hele banen, Daniel. Du var jo jævlig god, what the fuck? Ja, ikke sant? Alt... Wow! Alt gikk som du burde. Ja. 100% min feil at vi ikke kommer til å kutte ut den banen. Jeg har dødd én gang i hele runnet, så...
Jeg elsker Sunshine. Nei, ja, det er en gang jeg også. Jævlig. Bare vær passiv og aggressiv, du, din jævla kvinne. Og der så har jeg blitt på. Men for helvete! Norton, jeg sverger! Ja, hvorfor har du Norton? Jeg skjønner ikke. For avviste det ikke. Ah! Nei! Jonas? Angående deg. Angående deg, de tusenvis av jentene som vil stå og være på å komme på besøk. Av de tusenvis av jentene som vil stå og komme på besøk. Det er så vanskelig når 100 jenter krangler om det. Det er ikke sant, ut i helvete. Where is the hat physics in this game? Håper den fortsatt ligger der, hvis ikke så. Får vi ta en Afro Mario game? Nei, da slutter vi spillet, og så starter vi helt på nytta. Null stjerner. Ja. Helt sant. Til mitt forsvar. Så sugner du ballet. Det også. Men hva faen var det som skjedde? Norton... Vinden blåste den. Ja, men sånn. Du skulle så kødde den skyen, du vet du. Norton... Jeg prøvde å gjøre noe. Norton stoppa deg. Ja, Norton kopplokka deg. Nei, Norton. What the fuck er det for en setning? Oh, what the hell? Oh, I'm coming for you, bitch. Get ready. Hvorfor? Kan ikke du si sånne ting til meg når jeg spiller? Ok, hva er det du har gjort i ferien til nå, Jonas, da? Jobba. For å si noe artigere enn deg, vel? Nei, men jeg... På jobb i dag, så fant jeg ut at bestefar er en shit. Han var rett og slett et rassøl. Han hadde... Har ikke alle sånne der folka som har gått på den videoen vært redd for ham på en eller annen måte? Jo. Men i sted så fant jeg ut at kontordamene må ha den. Fordi det som er greia er at han... De har sånn der, har du sett sånn der, på en måte sånn plastikrør hvor de putter kablene inn i? Som de har på veggene liksom, der hvor stikkontaktene og sånn der. Ja. Så er det sånn plastikk firkanter med masse kabler inn i. Ja. Bestefar hadde operert på en av de tidligere, eller operert faktisk mekka på en av de tidligere i uka. Så han putta inn en ringeklokke i en av de, som var på kontordamens kontor. Og nå fordi altså, er det mange som ringer på, vet du. Fordi de skal inn og klage på karakterer og sånn. Så han har gått forbi der, hver gang han går forbi så trykker han på den jævla ringeklokka, så de må gå ut og sjekke, så er det ikke noe der. Så i dag så bare sa han bare, ja, hva er problemet? Så fordi de ringte den, og bare, nei, den jævla ringeklokka vil ikke slutte å ringe. Så han sitter der, og så kan han bytte sånn lyd der og sånn. Så han satt på den bikkje bjeffa hver gang han trykker på knappen. Så de hadde jo driter på seg de jævla kontorlandene, og det er beste for dem. Nå skal vi ta den der... Hei, ny pop, Nintendo Edition. Jeg hadde knullet så og Daisy, jeg hadde knullet Daisy. Daisy? Ja. Fuck you da, jeg hadde fucking tatt Wii Fit Trainer hardt i ræva. Birdo. Helt sant? Det er helt sant. Totally. Spice? Ja. Fuck ass, dere tenker litt, det er kort. Hvem er best, Sam eller Clover? Sam. Du siste Alex. Nei, det er Clover altså. Sam. Clover. Sam. Clover var digg, det er kjeft. Sam. Clover var blond og deilig. Ja, men Sam var ginger. Ja, men hun var ekkel og smart og sånn der bedre viter. Ekkel? Fuck, jeg var dum, ok? Jeg ville ikke ha en smart jente jeg da, jeg ville ha en dum jente. Og Clover var dum. Da skjønner jeg det. Ja. Men ingen her var fan av Alex. Nei. Hun var merkelig. Jævla... Er du rasist? Hun var så absolutt ikke a**. Så vi snakker en dritt om barnetv-karakterer, liksom. Eller han der... Gingeren i De Utrolige. Men gutta, hva synes... Asyndrom? Mm, sexy gud. Hva synes dere var kulere? Martin Mystique eller Totally Spice? Totally Spice? Martin Mystique. Jeg så aldri så veldig. Jeg så aldri på den. Det var så fett. Jeg husker... Søsteren er Diana eller noe sånt, var det ikke? Jeg vet da faen jeg. Ja, nettopp derfor ser på. Og enda snøvannet, jo. Ja. Det er helt sant. Alt er helt sant. Det virker som en sånn der forelle var sånn, det er riktig det gutten min. Bra observert, og så inni deg så er det sånn, herregud, det var så jævlig mye. Å, han tar den! Han tar den! Nei. Bitch! Ok. Bitch! Skal vi bette? Kommer han til å dø, eller kommer han til å greie det? Jo, Daniel. No! Han kommer til å dø. No! Han! En ting er sikkert... What you got, bitch? Vi rekker ikke gjennom spillet. What you gotta do? Hæ? En ting er sikkert, vi rekker nok sikkert ikke gjennom spillet i kveld. Jeg vant. La oss plukke opp stjerner. Åh! Hva? Det er sykt, for det er ikke sånn der de selv har spillet, men sånn... Takk, det varmer. Så har du slå meg Mario Kart da, gutta. Jeg knuser deg alle. Ok. Jeg knuser deg en gang, husker jeg. Ja, jeg vet ikke. Men jeg tror faktisk jeg tar deg Mario Kart da. Ja, ja, det er sånn der, du vet jo at du kan vær så god være bedre enn meg i Mario Kart. Det der skjedde ikke. Kan ikke noen fortelle en kort historie mens? Det var en gang en gay... Og sier terrorist. Jeg vet ikke om jeg kan med noe.
Nei, jeg har egentlig ingen historie, altså. Det var liksom, ja, det skjer ikke noe spennende på jobb, liksom. I dag raka jeg, da. Det var dritspennende, altså. Hva har du drakt det? Jeg putta man-boobben min i malingsspannet innom. Sær. Vil du si at den blei... Jeg blei faktisk hvit, for en gang skyld. Og jeg prøver å komme morsom på den. Du kommer ikke til å klare det. Fuck me, jeg kommer ikke på det. Jeg skulle ønske du sa det var sjokolade i stedet. Hadde du puttet nipperen din i sjokolade, for da bare, åh, du fikk en nippo-twist, og så... Ikke slå! Fuck. Autister er veldig folk de også, akkurat sånn som CP. Spread the word, people. Autister er så vanlige mennesker, akkurat som Hitler. Åh, ok, tist da. Jeg spiller Mario, Mario gøy, Mario gøy, ny remix. Og der har vi 69, hei, apropos 6 gutter, 69, det er en 6 ting. Jeg er så jævlig lei av deg. Holy shit, jeg er lei av deg nå. Jeg er så sliten. Om elgen som gikk over elva ble rein, så var det gjort. Hey. Vet du hva sånn er egentlig det vi driver med nå? Det er sånn der en brite, en nordmann, en same sitter og spiller videospill. Det høres ut som en vits. Sitter og spiller Mario. Det høres ut som en jævlig dårlig vits. Jeg har prøvd Mario, men jeg ble aldri helt inuit. Hva mener du? Åh, der er han. Åh, der er den ekle dildoen. What the fuck, hvem dildo er mora de har som du har finnet i tanke på det der? Jonas, hvor hvitt rasse har du? Ikke hvitt som i hvit, men hvitt som i svært. Jeg er ikke så jævla hvitt av det gjør noe heller, men det er sånn. Det er hvit. Nei, det er hvitt. Jeg vil ikke redigere det her. Det er hvitt nok da det kommer en flyt når jeg fiser. Ok, kom igjen. En. To. Tre. Heia Mella, heia Mella. Men for helvete da. Helvete. Han fløy langt. Hvordan kan han hoppe ut av universet? Bare sånn spørsmål. Fordi han hadde en... Hvordan kan du slenge av den? That sex was astronomical, ikke sant? Og så bare hopper han tilbake og bare, yeah, I'm back. Hva var det? Jeg bare kastet han utenfor. Bitch, what you got? Dette er den minst effektive måten å drepe Bowser på. Da har vi gjort det vi bestemte oss for. Faktisk, we're done! Eller, jeg har jo vært med på halvparten da, så... Ikke halvparten. Jeg vil takke for meg, og Mellas Let's Play. Nei, det var det. Mellas Let's Play på hvordan slå Mario, sammen med to ubrukelige... Fuckboys. Fuckboys. Jeg vil være fuckboy. Utrolig... Fist me daddy. Hvorfor fikk vi hatten da? Ja. Hvorfor fikk vi hatten der? Da vil jeg egentlig bare si takk for at jeg ikke... Wow! ...være med. Bare hyggelig. Og jeg blir gjerne med igjen. Fuck, Sonic har forandret, altså. Jeg tror at det er større sjanse for at du har større å komme tilbake enn den der tjommisen der borte. Tjommis? Rumpis? Takk skal du ha. Det... Det er noen som har svima på... Hold kjeft! ...keyboardet, holdt jeg på å si. Takk for meg. Og den er det... Snur seg bare skrik! Kjeft! Og så jævlig der det var mikrofonen og ropte. Åh, kom hun der jævla kjæringen og gir deg et snus på nussen, holdt jeg på å si. Nuss på... Snusen! Han tok en snus på nussen. Ja, hun gir deg en nuss på snusen. Mario har jo en jævla snus rett på da. Nei, hun gir deg en snus på... Nuss på snusen. Hva sier du snus? For nesa, snusen, ikke sant? Vi greide spillet, Daniel. Var det der hun var hele tiden, eller var hun stjerna? Nei, hun var fanget inn i det. Vi er alle stjerner. Jeg kommer til å drepe deg så jævlig. Shut the fuck up! Ikke snakk med minnet du blir snakket til. Du er unik som alle andre, Daniel. Vet du hva? Åh, Gud! Daniel. Ja? Vi kom oss igjen nå. Jeg gjorde det. Jonas? Jeg kom også. Jonas? Takk for ingenting. Ja! Det er helt sant. Hvor mange stjerner... Ha, vent! Han får en nuss på snusen. Hvor mange stjerner tok du, Jonas? En. Åh, gøy, tist da. Jeg spiller Mario, Mario gøy, Mario gøy, ny remix.